bok der. Det hadde han glemt, så han var og kjørte der og lagde kose seg der. Så ble han stoppet der med sånn der en politimann konstabel der en plass. Så han stoppet bilen og veiva vinduet helt ned, ikke sant? Og politimann konstabel han stakk hodet litt inn og så sier han, åh, du steik, jeg har lukket alkohol. Så kameraet min, han sveiva vinduet nesten helt igjen og så sier han, er det bedre nå? Så han er luring han. Satan har en luring han. Men jeg var her i formiddag og gikk en liten tur her, så kom det en mann bort til meg, så han ga meg et sånt der, jeg fikk et sånt der, hva det heter, du får et spørsmål rett foran deg, sånn der. Han kom og la et spørsmål rett foran du får, ja, forespørsel, her da, ja. Kom med forespørsel. Han spurte meg, er du god i språk? Ja, sier jeg, flytende, sa jeg. Jeg er flytende. Ja vel, sa han, da er du vel god i amerikansk. Ja, jeg flyter, sa jeg til han. Men jeg glemte å si det at jeg også er veldig god å bluffe. Glemte. For han skulle ha meg til å være sånn der han er oversettelsestolk der. Sånn er satan. Men våre folk er stolt folkeslag. Har vi sagt A, så sier vi også den andre bokstaven der som kommer der. Jeg har lov til å oversette seg tolke, så jeg skal gjøre. Men det var den som skulle komme hit og prekidike. Han skulle snakke om Gud, han som skulle komme hit. Ja, jeg fikk en lapp, det stod han kom fra en kommune borte i Amerika der. Jag tror det var, ja, kanske det stod Sotakota, tror jag det stod på den lappen. Så jag skulle oversette seg. You just go here. Yes. God takk. Jeg har ikke noe med disse rare kostymene igjen. Hva er det de har kledd på seg? Det er disse karene fra Indre Finnmark, men hvem er i all verden er det som står ved siden av? Han er fra India, var det hva som? Nei. Sa du India? Det er jo en prest. Er det en prest? Ja. Vi buer han ut. Det kanskje det kan bli noe ordentlig. My dear friends. God engelsk. Kan jeg si et once again, på nytt, take. My dear friends. Mine dyre venner. Welcome to this honorable house. Velkommen hit til Annabels hus! Today, we will talk about God. I dag skal vi snakke om hvem som er God. And his son Jesus, who we call life. Og hans sønn der, han gutten av Jesus, vi skal bare kalle han for life. Jesus was a mighty man. Og Jesus var en merkelig mann. He was born in a stable. Han var født med snabel. He also went into the desert for 40 days. Han satt også ventet på desserten i 40 dager. He even made wine from water. Han even drakk opp all vin og ble i vater. He gave us the sun and the moon and the burning winds. Han gav sola og månen og så nok av brennevin. And then he sent rain to us. Hva? And then he sent rain to us. Sent han satte regninger til oss. We would be nothing without this holy man. Vi skal be om nøtter hos den hellige mann. He gives us tears and laughter. Han ga oss tørre lafser. God will see to that you all will be brought safely home. Han Gud skal se at alle sammen tar brott seg fin hjem. Good night. And God bless you. God natt, bare gå
pes nog. Jag syns inte så djävulskt lika än de såg i brillarna. Ja, nya brillar. Ja, då närmar det sig slutet med föreställningen. Dock har det varit ett fantastiskt publikum. Var så snill, ge dock en kjol en applaus. Vär grej, vär grej. Det är många som tror det att sin vi heter Honningsvågrevyen så delar vi ett namn som går sånt här, Honningsvågrevyen, inte sant? Men det stämmer inte, alla sammen har helt egna namn. Så det är sagt. Jag vill gärna få presentera oss och börja här borte. På keyboard, Bård Månsen! På gitarr, Rune Terje Fosslund! Vad vi ska se. Är det mycket att se? Bilden är talet för sig. Finn Aril Sennes! Stein Aril Olausen! Mannen med de många stämmer, Frank Arne Olsen. Och så är med oss en lydman med Stanley. Och vet ni förresten varför vi kallar våres lydman för lydman? Jo, det är för att han är så djävulskt tynn. När han springer motvind så hör vi sånt. Jim Oddvar Hansen! Tack för oss!
Vi är direkt inne, eller ska man se ute? Star Wars, take one. May the force be with you. Tar du och knäcker för fan i öa? Det här är bara för att matte, eller? Jag må matte här uppe i huvudet, som kände. Så bländar jag. Så han fick stöv. Ja, det gör ingenting. Det är därför jag ska kocka av lite grann. Hopper lydbordet virker. Kom, säg igen. Tegna mixerbordet. Jag tegnar det här, lyd mig här. Ja, ja. Är det flera? Nej, jag Ja, då är det 10 sekunder till showen med Anders Holger Wien satt upp. Så lyssna på sådant säkert försäkert. Gå till Norge. Hoppå då. Hejta. Vem är det som har släppt den liten in? Ja, det är du. Vem är det som har släppt in de cigarna finmarkingarna? Vem är det som har släppt in de cigarna finmarkingarna? Nej, det vet inte jag. Men du skulle inte vaktat du heller, din riktsäck där du är. Vad är det som sker på scenen? Ska prøve å gå. Se dere, jeg går akkurat like fint som dere gjør det. Gjør ikke det. Skal vise dere når jeg har det travelt. Det går ikke an her i ærverdige Drammen teater. Det heter ærverdige. Er det ikke det jeg sa? Nei, du sa ikke ærverdige. Hva i svarten er det han driver med? Hvorfor tror ikke du at jeg er fra Oslo? Det ser ut som gullegøtter. Det er ikke gullegøtter, din gæring. Det er gullegøtter med motor. Ja. Kom dere av scenen, jævla nordlendinger! Yeah. Bu! Rop bu! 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 Hva gjorde du? Hva gjorde du? Nappa fra verikanten med på avslutningen. Ja, så det. Jo, det gjorde det jo. Hva er det? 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 Ja, ja, gutter. Vi bare har med en radio. Så tar vi... Ekstra bilde. Ja, ekstra bilde. Ja. Det var veldig morsomt. Det er en stor glede for meg på vegne av Konglehuset å ønske seerne velkommen til Honningsvågsrevyen. Hvem er du egentlig? Kan du vil jeg skal være? Vi er fra Honningsvåg, you know. Vi vet å lage kjempeshow. Det er flere celebriteter som skal ha sin del av honoraret når Honningsvåg-revyen gjør opp kassa etter fulle hus over hele landet. Egentlig så er vi bare selv på scenen. Stort sett.
Och så är vi ganska många vi känner också. Långt borte från kändispressens sökelys har Honningsvåg-revyen blivit en national pengemaskin på höjde med långt mer profilerade revy- och stand-up-artister. Man lägger inte in mycket också med det här. Har du sommarfuglar i magen nu? Sommarfuglar i magen? Jag kan fortälla en ting, det är fan inte sommarfuglar. Det är en havön som ligger och baxar och ska ut. Jo då, man är lite nervös, det är man ju självklart varje gång. Ja, jag huskar nog. Först ska jag göra kom på scen. Nu ska jag göra något pent ner i salen så blir förvirrad. Oj, vad är det enast? Artikarene har sålt ut 110 föreställningar vart av de tre sista åren. Charmtroll. Och 130 000 publikummare har blivit förfört av en direkte form för humor. Fattig fan är att det känns att få med kvinnfolk. Det är charmerande så blir... Man tar sitt och mamma nu, dom i huvudet. Jag kan väl kanske se med folk som får sig arbete. Det mesta lediga strykt jag gör. He gave us the sun and the moon and the burning winds. Han gav oss hula och mod och så noga bränner vi. Så som vi opererar, vi är ju vant till långa avstånd från Finnmark så... Hvis det under 2 timer så gidder vi for andre å klære oss våttene en gang. Vi er vant til å kjøre langt. Pølser. Jeg klarer ikke pølser. Jeg har spist pølser i flere år og vært på veien. Jeg stopper med drøvel. Egentlig skal jeg spise brød. Vanlig norsk sikringskost. Men jeg får italiensk sikringskost for å gå med det da. Jeg vet ikke. Nei, vi spiser jo stort sett bare på fine restauranter. Det går mye på pølser. Amatørene fra Finnmark er blitt helt proffe og har hittil omsatt for mer enn 40 millioner kroner. Det er mange som spekulerer på det, hvorfor vi trekker så mye folk, og det har vi funnet ut. Det er fordi vi kjører en helt enkel humor, som går rett i leveret på folk, rett i hjertet på folk. Du trenger ikke å tenke, det er bare å se der hva som skjer, og så flirer du. Vi prøver ikke å være noe dypere enn vi er. Vi kjører rett frem. Jeg kommer fra en liten plass som heter Apollobæs. Ligger mitt i mellom Kaut og Keino og Karasjok. Lappolobal heter det. Veldig liten plass. Jeg tar ikke noen gang kjører forbi Lappolobal, så da bare kjører forbi. Det beste er når du er pissenervøs før du går på scenen. Så kommer du ut, og når du får den første lattersalva, så kjenner du liksom nervositeten slipp når du står på scenen. Det er en fantastisk god følelse. Som synd ikke folk kan få kjenne den følelsen, for den er en jævlig god følelse. Amatørenes drøm om stjernestatus har altså blitt til en godt lønnet ønskejobb. Men finnes det noen ulemper? Jeg kommer ikke på det akkurat nå. Nei, man er jo lenge, i perioder er man jo lenge hjemme litt. Sånn ungene og kjæringene og hunden og sånn. Og det er godt å komme hjem når man har vært lenge borte. Han får ikke lenge siden fikk kronperens liten rinsensparm. Kronseris frospisparm. Fikk en datter, og det ble en jente. Nei, det var veldig greit at man fikk et yrke som man kunne trives med, som man slapp å jobbe så mye. I og med at utgangspunktet er arbeidsky, så var det fint å finne et sånt yrke som det her. Men nå begynner jeg å minne mye om fast arbeid, så vi lurer på å legge ned hele greia. Det er mye arbeid, altså. Takk for oss! Vi har nå sett et klipp fra Honningsvåg-revyen. Dette var en forestilling der man ikke har lett for å gi terningkast. Dette ligner ikke på hverken Fellini eller Bergman eller noe lignende jeg har sett før. Ord blir fattige. Vi setter over til studio. Vær så god.